Da er det en glede for meg å ønske deg velkommen tilbake til et nytt program med denne titlen Israels historie fra Abraham til Jesus. Det er veldig viktig at vi fordyper oss i Guds ord, slik at du og jeg har noe å tro på, noe å stå på, når det begynner å røyne på. Det er ikke vanskelig å være en kristen og bekjenne Jesu navnet når alt går vel. Men når prøvelsene kommer og vanskelighetene kommer, da er det mange ganger at det røyner litt på for oss mennesker. Men da er det veldig godt å vite at vi har en Gud som ser til oss og som hjelper oss. Gjennom også dette programmet så er det Arild Soltvedt og Torstein Grotbekk som du får møte. Og i dag skal vi ta for oss den siste, og det er Jakob. Vi har snakket om Abraham, og vi har snakket om Isak, og i dag skal vi snakke om Jakob. Vi skal se litt på Jakobs historie. En fantastisk, flott historie. Hva Gud kan gjøre i et menneskes liv, når mennesket bare tar imot Jesus som sin Herre og sin Frelser i livet. Gud velsigne deg til å være med oss gjennom dette programmet. Vi finner Arild tre patriarker i Bibelen. Og hele tiden så refereres det stadig vekk til disse tre. Det finner vi gjennom profetene, det gjennom mosebøkene, hele tiden. Og den dag i dag så refereres det de tre profetene. Hva er grunnlaget til det? Ja, når vi nå har gått igjennom disse Abraham og Isak, og når vi skal nå avslutte med Jakob, så kan man kanskje undre seg hvorfor Gud hele tiden opprepar det samme. Dette landet vil jeg gi deg og din ett for alle tider. Det er liksom med oss mennesker, vi må liksom ha tingene reparert, altså stadig forkynt opp igjen. Men nå er det slik at Abraham og Isak og Jakob, de er Guds vitner. Og når vi leser i den hellige skrift, så ser vi dette med tallet tre som går igjen. Jeg tenker på Abraham, han er jo også et bilde på troens prinsipp. Og da vil jeg gjerne stille det spørsmålet, hva er troens prinsipp? Ja, troens prinsipp er at man tror det som blir sagt av Gud til oss mennesker. Det står at han trodde Gud, og det ble regnet han til rettferdighet. Og derfor finner vi egentlig, i Abrahams sitt liv så finner vi at troen vekkes. Troen blir disiplinert, og troen fullkommengjøres. For hvis ikke den kan vekkes og disiplineres, så kan den heller ikke bli oss til hjelp. Han trodde Gud, og det ble regnet han til rettferdighet. Der er det også hvor vandringen begynner ved troen. Troen til rettferdighet. Men så har du da Abrahams sønn Isak. Han er jo også et bilde på døden og oppstandelsens prinsipp. Ja, du vet ja, at han blir kalt for den lydige sønnen. Vi hadde det i et forrige program, hvordan han ble med sin far på Soria Morias fjell, hvor han var lydig helt inn til døden. Han var også en tro husbonde. Han var den som var tro i det som Gud hadde gitt han. Og han var også en fullkommen velsigner. Og derfor så ser du at Isak, han velsignet Jakob. Og han hadde en velsignelse som han hadde fått på en helt spesiell måte, som han førte videre til sine barn. Derfor er han også døden oppstandelsens prinsipp. Når vi kommer til Jakob, som vi nå skal snakke om i dette programmet, så finner vi omskapelsens prinsipp. Ja, den er en herlig prinsipp. Jeg synes det er noe godt ved Jakob, det er noe spesielt ved Jakob, som gjør at når jeg leser Jakobs historie, så sammenligner jeg mange ganger med oss mennesker. Jakob var egentlig en bedrager. Han utga seg for å være en annen enn den han var. Og det gjorde han fordi at han ønsket å få egentlig en velsignelse som han egentlig hadde fått. For den velsignelsen hadde han fått av Gud på en spesiell måte. For Gud hadde sagt til hans mor at den
eldste skulle tjene den yngste. Og dermed så kan Gud velge ut hvem han vil. Men Jakob var ikke fornøyd. Han ville prøve å gjøre litt selv. Og vi mennesker, vi er akkurat slik som Jakob. Hvis vi kunne ha betalt for oss, gjort noe for å bli frelst, så hadde vi gjort det. Men fordi at vi får det gratis, så er det så vanskelig. Men det som er umulig for mennesker, det er mulig for Gud. For bedrageren, han ble tjeneren. Og en hellig person og en seer til slutt. Han ble et brukbart redskap i menneskets hjerte. Og det forteller oss med en eneste gang. Mennesket kan svikte, men aldri Gud. Vi ser jo på Jakob, hvorledes han gikk sine egne veier, mesteparten av sitt liv. Men en dag så kom han til et punkt der ikke bare hans liv skulle forandres, men han fikk også et nytt navn. Ja, det er fantastisk. Når Gud gjør noe nytt, så gjør han det fullkomment. Og Jakob, som betyr den bedragerske eller den listige, han fikk navnet Israel. Det er fenomenalt. Og dermed så har Gud altså byttet ut selve tros- og livsprinsippet i Jakob. Jakob, ifra i dag av er du en helt annen person. I dag av heter du Israel. Israel betyr jo en som kjemper med Gud, ikke imot Gud. Og det var vel det Jakob skulle få lære seg, at han hadde Gud på sin side. At han ikke måtte gå liksom sine egne veier og finne sine egne løsninger. Det som er fantastisk med Jakobs historie på det du nevner, at Jakob kjempet med Gud og vant en seier. Det er det som er beviset. Derfor fikk jeg navnet Israel. Og derfor så er Israel, det er ikke noe som Israel i dag har tatt i løse lufta. At vi har et Israel der nede i Midtøsten. Men Israel er rett og slett en avlegger av disse tre patriarkene. Abraham, Isak og Jakob. Og Jakob fikk navnet Israel, som er egentlig navnet på folket den dag i dag. Det skjedde noe med Jakob. Denne natten, når han kjempet med denne engel. Vi ser at engel rørte ved hans hofteskål, og fra den dagen så begynte Jakob å halte. Han var vel kanskje ikke så oppagående som han var før, men nå skulle det vise seg at nå var han en åndelig troende som fikk lære seg at det er Guds kraft som er det avgjørende for at man skal lykkes i livet. Ja, og så var det ikke bare det at han haltet, og at han ble en helt annen person. Men han ble den folkeføreren som Gud egentlig hadde tenkt at Jakob skulle bli. Du vet, Jakob fikk veldig mange barn, svigerbarn og barnebarn. Han skulle være en hyrde på en helt spesiell måte. Og det finner vi i Jakobs sitt liv etter denne berøringen av Gud. Og da ser vi hvordan Esau kommer han i møte. Og hvordan Esau ønsker at Jakob skal bli med han og dra sammen med han. Og da er det at Jakob svarer så velsignet godt. Nei da, Esau, gå i forveien, du. For at jeg har noen føll bak her som har nylig kommet til. Jeg har noen lam her som er nylig kommet til. Og driver jeg dem en eneste dag for hardt, dør dem. Da viste Jakob den omsorgen som var nødvendig for å fostre fram et folk som Gud ønsket å leve igjennom. Derfor synes jeg det var et flott trekk. Men det er bare ved et møte med Gud man blir en Israel. Hvis vi går litt tilbake igjen med Jakob, så ser vi hvorledes Jakob flyttet fra Esau. Og så kommer han ut i ørkenen. Og så bruker han en stein som hodepute. Og den natten så får han en drøm. Et syn. Han ser en himmelstige. Han ser hvorledes engler stiger opp, og engler stiger ned, og så ser han Herren selv som står oppe på toppen av stien. Hva er det Gud ville vise Jakob denne natten igjennom denne drømmen? Først og fremst så vil Gud vise han en helt spesiell ting. Men her egentlig nevner du noe som er veldig viktig.
For her begynner i det 28. kapittel i første Mosebok, hvor det står, der begynner Jakobs disiplin. Der begynner Jakobs velsignelse. Du vet, hvis vi går tilbake til Abraham, så sier Gud til Abraham, Abraham, dra bort. Det var disiplinen. Og så skal du bli velsignet. Det ligger alltid en velsignelse i dette. Og der begynner. Og nå var Jakob hjemløs. Han var uten noe støtteapparat rundt omkring seg. Men det er så velsignet med Gud. Gud, han har aldri glemt noen. Og der begynte Gud å ta seg av Jakob. Ute i ødemarken. Kan du tenke deg, med en sten som hodepute, og den himmelstiger som du sa. Det forteller oss noe veldig velsignet. Det forteller oss dette at stigen sto på jorden og nådde like opp til himmelen. Det er et veldig bilde på Jesus, som kom ned til jorden, og som hans nåde strekker seg like opp til himmelen. Og engler gikk opp og ned og tjente på denne velsignede måten. Og det forteller oss, Gud ønsker å være med oss mennesker alle dager, til alle tider, for å hjelpe oss igjennom livet. Og garantien for det er himmelstigen, eller du kan si, garantien er Jesus Kristus. Hvis vi ser Jesu liv i begynnelsen på hans virkningstid, så taler han til sine disipler i Johannes 1,52. Og der står det så her. Sannelig sier jeg dere, dere skal se himmel åpen, og Guds engler stige opp og stige ned over menneskesønnen. Så mange år efter det synet som Jakob fikk, så bekrefter altså Jesus denne profetien som Jakob fikk om natten. Som pekte altså helt frem til Jesus. Og når vi da snakker om Abraham og Isak og Jakob, så er jo ikke det bare historie, det er jo fakta. Ja, det er det som er. Det var ikke en historie som ble diktet opp eller skrevet, men en fakta. Og Bibelen sier nemlig at alt det som før er skrevet til oss til lærdom. Altså, vi skal lære av dette. Men nå er jo historien om Abraham, Isak og Jakob, denne treenigheten, en veldig viktig del av hele vår historie. Fordi at det Abraham er jo et forbilde på Gud. Isak er et forbilde på Jesus. Og Jakob er et forbilde på den hellige ånd. Og som du sa, at det begynner med disse tre. Ved tre vitner skal alt stå fast, denne treenigheten. Og derfor ble det kalt de tre patriarkene. Det er de som la grunnlaget for hele den videreutviklende frelse, som både Israel og vi som mennesker kunne oppleve. Og da går vi tilbake igjen til Gud, og så finner vi at frelsen som vi har fått i Jesus Kristus, ble ikke tilveiebrakt på en hurtiggående måte. Plutselig så måtte Gud gjøre noe, for det gikk noe feil, og langt ifra. Den var ifra evighet av tilveiebrakt av de tre, Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. Derfor er frelsen vår så sikker. Når vi nå har snakket så mye om Abraham og Isak, og når vi skal avslutte med Jakob her, så har jo dette budskapet som har lagt i grunnen hos disse tre vært, dette landet vil jeg gi deg og din ett. Og Gud har repetert jo dette så mange ganger. Men oppi alt dette så var det en annen viktig sak som Gud ville gi til Abraham, Isak og Jakob. Det var at alle jordens slekter skal velsignes igjennom deg. Du vet at alt det Gud gjør har en plan, et mål og en mening. Og det er jo bare slik at Gud ønsket å gi Abraham, Isak og Jakob ikke bare et løfte, men de ville også gi et land hvor løftet kunne gjennomleves. Og derfor måtte de ha et sted å bo, og derfor gav han dem landet Israel. Igjennom dette folket kom frelseren, som vi skal feire, Jesus Kristus. Og der igjennom har vi fått den velsignelsen. Så er vi velsignet med Abrahams velsignelse i Kristus Jesus.
Og derfor har ikke vi kommet inn i et løftesland på jorden, men vi har fått et himmelsk løftesland, og derfor har vi fått det gjennom Jesus Kristus. Men Gud måtte ha en ett hvor han kunne føde sønnen sin. Når vi snakker om Jakob, vi vet jo at Jakob han ble jo stamfar til de 12 stammene som skulle utgjøre Israel. Og disse sønnene fikk jo han med Rakel og Lea, 12 i slaget. Der ser vi også Guds plan, hvordan han ville da forme Israel i fremtiden. Ja, det er helt fenomenalt å se. Hvor han ser disse 12 stammene. Og som vi også skal ta med oss den dagen vi skal inn på dem som har med tabernaklet å gjøre. Så ser vi hvordan de 12 stammene hele tiden er med. Og vi ser at vi har både Ruben, Simon, vi har Levi, vi har Juda, Sebulium, Isakar, Dan-stamme, Gad-stamme, Aser, Naftali, Josef og Benjamin-stamme. Her har vi alle 12 stammene som vi finner igjen, og de går igjen gjennom hele det gamle testamentet. Og vi finner med en eneste gang ut at inn i det nye testamentet så er også dukker jammen disse stammene opp. Hvis vi går litt tilbake igjen når det gjelder Jakob, så er det en ting som jeg synes er veldig vakkert. For jeg tror at Jakob han så hvor viktig det var å ha Gud med seg. Fordi han sa til denne engelen denne natten, jeg slipper deg ikke før du har velsignet meg. Det ligger noe velsignelse i dette her. Han skjønte nå at skulle han klare å gå videre sammen med Gud, så måtte han ha Guds velsignelse. Vi kan ikke gå videre sammen med Gud uten å ha Guds velsignelse. Vi kan ikke ha noe nytte av Gud hvis ikke vi har tatt imot Jesus Kristus som vår frelser. Det er mange som vet om Gud, og det er mange som kjenner til navnet Jesus. Men det hjelper ingenting hvis ikke vi har fått oppleve noe mer. Vi må ha en velsignelse fra Gud. Og Bibelen sier i Efeserbrevet at vi er velsignet med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus Jesus. Så har Gud altså ordnet med velsignelse for deg og meg igjennom Jesus Kristus. Så skal vi gå sammen med Gud, må vi ha tak i velsigneren som er Jesus. Da er vi velsignet for å gå sammen med Gud videre. Dette forsto Jakob. At skulle han få lov til å oppleve noe velsignelse resten av sitt liv, som skulle være til velsignelse for hele hans slekt, så måtte han gå sammen med Gud, og da måtte han eie denne velsignelsen. Og han fikk det. Vi ser jo mellom Jakob og Esau, hvorledes Esau, han solgte jo faktisk sin fødselsrett for en matrett. Kan man se liksom det samme i dag, hvorledes mennesker velger faktisk de timelige ting fremfor Guds velsignelse? Det gamle mennesket selger alltid sin første fødselsrett. Det ligger helt lanternt. Fordi at frelse i Jesus Kristus har med kors å gjøre. Det er korsets dårskap. Og derfor så vil det gamle mennesket, kan du si det ufrelste mennesket, det ugjenfødte mennesket, de vil skyve Gud til siden, de selger det for noe annet. Noe som er bedre og tiltagende i stedet. Men det er ikke noen navn under himmelen gitt oss ved hvilket vi skal bli frelst, er navnet Jesus. Derfor skal du kalle hans navn Jesus, sa englen til Josef, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Vi ser på Jakob, han hadde mange problemer i livet. Han måtte tjene for Lea og Rakel i 14 år til sammen, bare for de to. Men Jakob var jo trofast mot Gud. Altså, han gikk jo hele veien med Gud. Kan det være slik også i vårt liv i dag, at vi møter prøvelser som kanskje hindrer oss å måle det målet som Gud har satt for oss alle sammen, nemlig frelse? Ja, det skal være helt sikkert. Det er slik under vandringen på jorden at vi blir prøvet. Og det er djevelen vil alltid hindre oss å nå himmelen. Han ønsker ikke at vi skal nå himmelen. Men det som er det velsignete med Gud, det er at han har overvunnet djevelen. Og det gjør at vi kan få lov til å oppleve at vi kan nå målet. Og derfor så er det noen vers i
Hebreerbrevet som jeg alltid siterer og kommer tilbake til. Og det er at det, der står det at Gud har reist en nådetrone for oss i himmelen. Og der ved den nådetronen som Jesus sitter, der skal vi finne nåde til hjelp i rette tid. Så har vi altså en mulighet i Jesus å nå himmelen, fordi han har banet en ny og levende vei for oss. Når vi kommer til Jakob, så vet vi at Gud han forbereder noe veldig spesielt. Gud han ser det som ligger fremfor. Abraham og Isaks slekt de skulle til Egypten. Og så vet vi at Jakob fikk 12 sønner. Disse sønnene de vandret ikke alltid med Gud. Du kan lese, de var faktisk ugudelige, mange av dem. Mens de hadde en sønn som var trofast mot Gud, Josef. Hvordan ser du hvor viktig dette er å være trofast imot Gud? Det ser vi stadig igjen og igjen. I nesten alle familier, slekter, så finnes det mange ganger en lampe som lyser. I Jakobs slekt så var det en lampe som lyste. Og det er sant som du sier at mange av sønnen til Josef, de var ikke snille, og de var ikke gode. Og de levde ikke sammen med Gud og følte ikke Gud. Men det gjorde ikke løftet til Abraham, Isak og Jakob til intet. For Gud hadde også en lampe. Og han hadde den nest siste sønnen til Josef. Nei, til Jakob, Josef. Og gjennom Josef så hadde Gud ordnet med at Jakob og løftet som han hadde fått skulle leve videre gjennom hele Israels slekter. Vi ser jo også faktisk, når vi skal komme tilbake inn senere, ble det Josefs trofasthet også forandret hans brødre når de var kommet til Egypten. Så ved at en rettferdig kan jo faktisk være med oss og berge mange andre mennesker. Det flotte her, det er at er det en eller annen i slekta som ber til Gud, så har Gud lovet bønnesvar. Jeg er en frukt av det. Og det kan vi snakke om. Mange mennesker, de er en frukt av bønn som er foregått forut. Og jeg har lyst til å si det helt på slutten av vårt program i dag. Er du et bønnebarn, da bør du ta imot Jesus som din frelse med en eneste gang. For da har de bedt til Gud om at nettopp du skal bli frelst. Må Gud velsigne deg til å ta imot Jesus som din frelser. Gjør som Jakob. Møt Gud og be om hans velsignelse, og du skal oppleve frelse i Jesu navn. Amen.